runt det här huset liksom. Jag tror det är något sånt. Sånt som, något rött i alla fall. Ska vi köra långt eller? Jag tror inte det är så väldigt långt vi är, eller till, så länge till vi är där egentligen. Nej. Jag känner att jag börjar få lite sån där ja. Då tror jag gick upp på bremsen. Mm. Känner du det? Ja. Akkurat. Se här ja. Wow. Ja. Ja. Här var det ju mycket aktivitet. Var det? Ja. Vad var slags? Mer uro. Kanske nog av och till något bråk också. Men jag känner också det att det är något på andra sidan, på den sidan som är kanske lite mer illa. Ja. Mm. Nå hus på andra sidan som ja. Kanske har tillknytning till det här huset. Stämmer det? Mm. Mm. Ja, där tror jag vet inte om det är något dyrare eller något sånt, men det är i alla fall något uro, väldigt mycket uro där. Kan du gå och se där? Mm. Mm. På Nordre Midtsjø gård utenfor Ski har Are og venninnen Hege hatt en rekke skremmende opplevelser. Det er hjemme, Mikkel. Jeg vil ha det selv. Klarsynte Elisabeth Gimsøy har ankommet gården og har nå beveget seg inn på låven. Der skjer det noe merkelig. Hørte dere det? I kamera, eller? Nei. Nei. Fikk ikke det på teip? Nej, jag gick inte med. Nej. Hörde du? Jag hörde det, ja. Jag hörde det först till och med. Mm. På mig så hörde det som en mansstämma. Du hörde det som pianomusik. Mm. Självklart gick ju inte kamera då. Nej. Så detta är det ingen som tror på. Men det var väldigt synd. Det var en typ av mansstämma som jag hörde här den från. Mm. Veldig mye. Jeg tror at de ikke liker å være. Jeg tror ikke det. Nei, jeg tror ikke de liker å være her inne. De kan føle at noen står og ser på oss. Eller på dem. Jeg tror også det at når noen kommer inn her, så tror jeg også det at de kan kjenne at de blir redd. At de får bli møtt med en kald gufs eller energi som kommer imot dem. Det er så spesielt her inne, synes jeg. Det er så spesielt på denne delen, synes jeg. Det kan... skal vi se, jeg vet ikke hvor gammelt det her kan være, men det kan være... Det er akkurat som at jeg ser noen lik her og søv. Det kan være noen som har... Jaha. At det er noen som liker her og søv. Det kan være også noen som prøver å bli gjemt. Jeg tenker liksom krigen og så litt der, men... Helvete var det. Shit! Hva var det? Jeg vet ikke. Kom du der nede fra? Du er utenfra, eller? Kunne liksom vært snøras, ja, men det er ikke snø nå på taket, vil jeg tro. Herregud. Nei, det var ikke det. Jeg tenkte her inne. Ja, åja. Der inne, ja. Shhh.
klart. Ja, det er for lydig. Hva var det? Det er tredje gang vi hører lyden. Ja. Stemmer, eller pianomusikk. Ja. Merkelig lyd som kom herfra, som hørte som en takras. Det er ikke en snøflekk på taket. Nei. Så den har gått for lenge siden. Og nå, vannlyd. Nå blir jeg veldig nysgjerrig. Hva er det? Ja, det er jeg også. Vi får se om det kommer fram her. Men jeg tror de ser, jeg tror også de som er her nå, ser veldig klare tegn på at ting ikke skal være som det er. Veldig klare tegn. Jeg ser også det som dør, som knirker dør. Jeg tror også det kan være, om det er her eller om det er borte i huset, at det er noe som holder igjen i dør. Plutselig så var det akkurat som plutselig begynte å slamre, akkurat som var noen som stod på innsiden og røsket for å komme ut. Men det, jeg lurer, er det en ung jenta som er i familien? For jeg føler hun kan være den som er mest redd, da. Som merker, altså det er mest redd og... Det er en jente det går mest ut over, er det det du sier? Ja, helt klart. Det er så rart, for jeg synes de forsvinner og går til forskjellige plasser når jeg prøver å få kontakt med dem. Ja. Det er flere stykker som er her. Som jeg sier hele tiden, at de forsvinner og kommer. Stikker av? Ja. Får en følelse at de unngår meg, eller oss. Jeg synes jo det er verst her inne, den verste aktiviteten som er blant alle husene her. Det synes jeg. Men det er veldig sterke personer som har en tilhørighet her. Altså energier som har en tilhørighet her. Veldig sterke. Og de er veldig tydelige på ting. Tydelige på at de skal gjøre det på sin måte og ikke komme her og forstyrre. Men de har vært død mange, mange år. Så det er gammelt liksom? Ja, det er det. Men jeg ser en mann så tydelig også. Og han... Sånn som jeg kan forklare han, sånn som jeg ser han da, så ser jeg det at han militærstøvler, kanskje noe i den duren, altså noe i den. Og så ser jeg han i en sånn grønn, en grønn bukse, og han er smal, han er tynn liksom, så han, nesten så at klærne henger litt på han på en måte, eller buksa henger litt på han. Okay. Så har han den rare hatten som... Hvis du ser han forfra, så har han på en måte en sånn... At du nesten ser det som en firkant. Altså, ikke firkant. Men jeg klarer ikke å forklare hvordan det er. Men har du noe med uniform å gjøre? Ja, på en måte så kan det være en uniform. En sånn militærfarge. Okay. Ja. Elisabeth fortsetter nå å søke sitt inne i huset hvor Are bor. Jeg kjenner jeg blir veldig stresset. Jeg kjenner sånn indre uro. Kan det være noe som har brent? Hvor kom det fra? Jeg vet ikke, det er bare datt i høyet mitt. Altså, det kan være noe... At det har vært en brann her, da? Ja. For at jeg kan også lukte denne, ikke sånn røyklokk, men jeg lukter svidd. Elisabeth får så kontakt med en annen mann enn hun fikk på gårdstunet. For å sortere alle inntrykkene, setter hun seg ned og noterer det som kommer. Skal vi se. Jeg skal prøve å se. Fra han ble født til han døde, da. Den perioden, cirka tidlig på 1800-tallet. Til på 1800-tallet. Jeg lurer på om det er da han ble født. Vi prøver på det. Alle har veldig respekt for han, på en måte. Jeg tror også han er en person som folk kunne komme og få jobb hos. Men han var også, jeg føler at han er snill, men jeg klarer ikke å forstå hvorfor han er så...
aktiv i hålen, altså i stallen der, hvorfor han så aktiv med å... For det der jeg føler de som bor her opplever mest. Altså absolutt mye, mye mer enn her. Her føler jeg det stille i forhold til der borte. Men det navnet, etternavnet, det i hvert fall todelt navn. Ole Johan, Ole Gustav, Ole. Elisabeth får så opp mer informasjon rundt mannen hun møtte ute på tunet. Hun mener han og Are kan ha hatt en familiær forbindelse, og om Are sier hun følgende. Det kan også være det at han her som bor her har en tilknytning til plassen her. Det er ikke sånn at han har på en måte bare kommet hit og flyttet hit, liksom. Men han er i at det er en tilknytning mellom de to mennene der på en eller annen måte, om det er oldefar eller bestefar. Men at det blir... De har en tilknytning i hvert fall. Så ser jeg det sitter en kar der på stolen som er ved siden av den senga der. Så når jeg så på noen bilder av oldefaren min, det lignet veldig. Her inne er det veldig tungt for å puste. Hvem var denne bestefaren? Er det mulig å beskrive han og få noe inntrykk av hvordan var han? Han er mer kanskje ta vare på han. Har en omsorg for han på en eller annen måte. Og det tror jeg han føler selv også. At han føler at det er ikke noe ondt med det. Jeg tror han nesten så kan... Jeg tror han vet hvem det er, men... Jeg tror han vet hvem det er. Hvem vet hvem det er? Han som bor her. Ja, vet hvem det er. Mm. Ja, han... Jeg er jo ikke ute etter å skremme han eller noe sånt i det hele tatt. Selv om han kanskje tror det, så føler jeg ikke noe ondt med han her mannen her. Er det sånn da, Elisabeth, at du er klar for å møte de som bor her? Ja, det er jeg. Det gleder jeg meg til å møte dem, ja. Mm. Tror du at det går an å gjøre noe med dette her? Altså, jeg skal prøve å balansere det da, men det er så mye energi her inne at det kan bli vanskelig altså, å få bort alt. Altså. Ja. Ja. Ja, så det blir bra å møte dem. Mm. Ja, føler jeg mye å fortelle dere. Jeg skjønner dere veldig godt. Ok, det er godt å høre. Veldig, veldig tungt og slitsomt å være her inne. Vi har ikke vært så veldig lenge her, men det har vært nok til at jeg er kjempesliten, tung i hodet, og energien er veldig, veldig, veldig tung. Mm. Men konkrete ting har jeg egentlig ikke helt følt eller sett. Men okay. Det har vært mer en mannlig skikkelse her inne. Mm. Jeg tror det kan være din bestefar. Oldefar. Oldefar, ja. Ok. Ja. Ja. Som ikke er ute etter å gjøre dere noe ondt på noen som helst måte. Han er her for å beskytte deg. Det er et bilde, vil du se det? Ja, det kan jeg godt gjøre. Nei, det er oldefar som er i kavaleri i hvert fall. Ok. Som jeg har hesteinteresse med. Du, det her er jo nesten sånn som han ser ut, han mann som jeg så på gårdsplassen. Militærstøvler, kanskje noe i den duren, altså. På en måte så kan det være en uniform. Jeg tror det faktisk var han. Ja, men det er bare hyggelig, i og for seg. Mm. I forhold til mye annet. Ja. Han er sikkert for å passe på. Mm. Når jeg sto utenfor, så ville jeg egentlig bare på andre siden av huset. Og da gikk vi videre til loven. Og der skjønner jeg jo veldig godt at ikke noen har lyst til å være. Du gjør det? Ja, det var veldig, veldig mye der. Uh-huh. Ja. Da begynte vi å høre masse lyder der inne. Dere også? Ja. Ja. Vi hørte noe, sånn, akkurat, noe som raste av taket, for eksempel. Men det var jo ikke noe snø der. Det er ikke noe på taket. Nei. Jeg følte jo hele tiden at jeg hørte stemmer overalt. Vanskelig å lokalisere ja, hvordan det er fra deg. Ja, for det er enormt, liksom. Det er sur å høre. Ja. Det er sånn helt kakleri av alle kjønn, alle aldre. Bare susing. Ja, så du får ikke ut et eneste fornuftig ord. Men
absolutt stemmer. Mm. Så det er tydeligvis at det har skjedd veldig mye. Det trenger ikke å skje noe dramatisk eller noe sånt, men det har vært mye aktivitet her. At det har levd lenge. Mm. Litt sånn. Vi får prøve å rense opp det litt etterpå. Da. Ja, det er en fordel, det. Ja. Det jeg gjør nå, det er bare at jeg vasker huset med hvitt lys, som jeg går gjennom alle rommene med. Etter å skal ha renset huset, går Elisabeth ut i låven og fortsetter prosessen der. Det dere skal gjøre nå er at dere visualiserer dere som et eget lys. At dere står i kraft av deres. Og dere beveger dere mer og mer opp ifra moderen jord. Over bakken. Over trærne. Til at dere ser dere selv som et lys. Når dere føler dere renset, beskyttet og fylt av kjærlighet, så kan dere begynne å åpne øynene deres. Gikk det bra? Mm. Dere klarte å se det? Mm. Mm. Gikk det bra med det? Var det vanskelig for deg å... Så mye som skjedde. Mm. Var det det, ja? Mm. Hva tenker du på da? Helt på gråt. Ja, jeg ser det. Samme. Samme. Men det er bare ting som skal slappes nå, vet du. Det går bra. Ja, det går bra. Plutselig så følte jeg akkurat som noe som slapp taket. Og så bare fikk jeg veldig mye gode følelser i meg. På god vei. Ja, flott. Mm. Mm. Vi skal nå forsøke å finne ut mer om bakgrunnen til Nordre Midtsjø gård og de omstendigheter og personer Elisabeth Gimsøy har kommet fram til. En sentral gårdseier ved navn Ole, Ole Johan eller Ole Gustav, som skal ha vært født på begynnelsen av 1800-tallet. Hun mener at Ares oldefar går igjen på gården. I tillegg fornemmer hun at gården har vært involvert i aktiviteter i forbindelse med 2. verdenskrig. Det skal også angivelig ha vært en stor brann på gården. Vi kontakter teknisk etat i Ski kommune og brannvesenet i Follo, men ingen av dem kan bekrefte at det noen gang har vært noen brann på Nordre Midtsjø. Så ingen opplysninger om det, nei.